Lørenskog vinner den droppen. Knut Henrik Spett skyter med en gang, og så er pucken fri. Hallem er nede og dekker et skudd. Cunningham, Spets, av herlig passning til Sixsmith. Og så står det 2-0 til hjemmelaget Lørenskog. Vikingstad kommer avslutningen. Bra gjort av Jakobsen også. Og så kommer Ribbensland rett fra utvisningsboksen. Og setter 3-0. Det er jo herlig sett av Tommy Jakobsen. Spets stopper pucken, og så holder Nagel den kølla. Og så kommer Krupp i 2-1 med Sixsmith. Kissel backchecker. Av smart gjort av Krupp. Og så lurer han bekken, og 4-0 i Lørenskog ishall. Ingen offside, og plutselig er pucken fri. Lukas Andersen David, og så er Tore Vikingstad framme på returen. Tok ikke. Ingen offside, og plutselig er pucken fri. Lukas Andersen David, og så er Krupp Dahl Andersen i droppen. Krupp vinner den, og den går nesten i egen kasse. Og Skjer har trøbbel med å håndtere droppen til Krupp, og så er Matt Ryan framme på returen. Krupp Dahl Andersen i droppen. Krupp vinner den, og den går nesten i egen kasse. Og Kissel får hjemme av. Herlig passning. Sixsmith, altså er pucken. Oi, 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 oi! Dommer Roy Stian Hansen hadde en avventende utvisning, men den legger vi i glemmebok. Via kølla til Ylven, derfor blir det ingen icing. Var jo veldig nære om at Ylven kom alene med keeperen. Gjør det der i stedet, og så setter den pucken rett opp i nettaket. Kampstart 17.00. Sendestart på TV2 Sport og TV2 Sumo 16.50. Petter Røstefossen vrir seg inn, passerer bekken og setter den pucken på backhand rett opp i taket. Glimrende scoring av Petter Røstefossen. Petter Røstefossen. Det er likevel Solberg med bekk-bekk til Kurt Davis, pucken i midtsonen, altså kan Kissel komme. Treffer Lukas David, som ikke blir plukket opp av West Cunningham. Dårlig forsvarsspill der av Lørenskog-bekken. Og så er det to raske reduseringer nok en gang. Og så står det 6-4 til Lørenskog. 6-0-1 igjen av den tredje perioden. Kurt Davis, pucken i midtsonen, altså kan Kissel komme. Vikingstad opp igjen til Kunz. Finterskudd, skyter ikke. Kunz får tilbake pucken. Kurt Davis i tverleggeren. Den så jeg da absolutt via nettet. Var ikke den pucken inna, tru? Det kommer det til å bli diskusjoner om, naturligvis. Vikingstad, som står bak målet, jubla. Og så legger Lørenskog den pucken hele veien ned. Og så er det 7-4 til Lørenskog. Dahl Andersen er rasende og mener at den pucken var inne. For meg så det ut som pucken gikk via tverleggeren og inn i mål og ut igjen.